Inngangen til 1970-årene ble overskygget av en eneste stor politisk sak. Spørsmålet om norsk medlemskap i det europeiske fellesskap EF, eller EEC, som er den engelske forkortelsen. Det utviklet seg til en strid som ikke bare splittet partier og felte regjeringer, men som også gikk på vennskap og familiefred løs. Altså taket på Norges nettonasjonalprodukt, det er et helt annet i EEC enn utenfor EEC. Det vil du være jævla klar over. Vet du hva bruttonasjonalprodukt er? Og det går på tilføring av fremmedarbeidere. Motstanderne mot EF-medlemskap begynte å organisere seg allerede sommeren 1970. Innad i Borten-regjeringen økte motsetningene. Regjeringen sprakk etter statsministerens såkalte lekkasje av en fortrolig rapport om norsk EF-medlemskap. En episode som Borten selv den 10. mars 1971 karakteriserte slik. Dette er rett og slett et glipp fra min side. Borten gikk og Bratteli kom. De norske forhandlingene med EF ble vanskelige, men i januar 1972 forelå et resultat som Arbeiderpartiets landsstyre og Bratteli-regjeringen kunne anbefale. Hele regjeringen, unntatt én, fiskeriminister Knut Hoem, som fant resultatet for dårlig og som gikk ut av regjeringen. Høyre støttet anbefalingen sammen med kapital, industri og næringsliv. Kristelig Folkeparti og Venstre var splittet. Sosialistisk Folkeparti, Norges Kommunistiske Parti og Senterpartiet var imot, sammen med bonde- og fiskerorganisasjonene. Og tross anbefalingen fra ledelsen i Arbeiderpartiet og Landsorganisasjonen, organiserte EF-motstanderne der seg i Arbeiderbevegelsens informasjonskomité, AIK. Våren og sommeren 1972 ble det mobilisert til det mest dramatiske politiske oppgjør i norsk etterkrigshistorie. Ja til EF-aksjonen kom for alvor i gang i mars 1972. Folkeaksjonen mot medlemskap hadde allerede vært i sving i halvannet år. I august tørnet frontene for alvor sammen. AIK-lederen, finansrådmann Bernt H. Lund, hadde 15. august dette å si om konsekvensene av et nei. Hvis det blir nei, så finner jeg det ikke urimelig at den regjeringen som har fremmet forslag om medlemskap, også vil ta konsekvensene av det man kan kalle et valgnederlag. Lund mente likevel at Bratteli-regjeringen kunne komme raskt tilbake. Men dette ble vel en uke senere avvist av Arbeiderpartiets landsstyre, som i vedtaket på Gjøvik gjorde det klart at regjeringen ville gå dersom folket sa nei til EF-medlemskapet. Statsminister Trygve Bratteli hadde også dette å si. Det innebærer selvfølgelig ikke det perspektivet at en stiller med 15 nye mann i en ny regjering av Arbeiderpartiet som neste skritt efter at denne regjeringen eventuelt har gått. Ja-bevegelsen mobiliserte det den kunne. Ja-aksjonens målsetting er 65% ja-stemmer ved folkeavstemningen, et mål de mener er realistisk etter resultatene på EF-gallupene. Men i denne vår manifestasjon ligger det en utfordring til alle de i dette land som har nei som sitt samlingsverke. Et nei som synes av vantro til alt og mistillit til alle som sine viktigste elementer. Debatten gikk på gater og streder i et omfang som får vanlige valgkamper til å blekne. Selv de yngste var engasjert og forvirret. Hvis dere skulle stemme, hva vil dere stemme da? Nei. Ja! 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 Hvorfor det da? Nei! Jo, for det. EEC er mye finere enn EF. Det var folkebevegelsen mot EF under sin daglige leder Arne Haugestad som mobiliserte de store massene. Og 22. september, tre dager før folkeavstemningen, gikk et mektig fakkeltog gjennom Oslos gater. På begge sider var optimismen stor. Herr Høyres daværende generalsekretær, nå formann Erling Norvik. Ja, jeg regner for det første med en deltakelse på vel 85%. Og jeg synes at rapporter som kommer utenfra, og inntrykk jeg selv har fra arbeidet i felten, går i retning av et flertall av ja-stemmer,
på innpå 55%. Folkebevegelsens pressesekretær Jon Lager var likevel sikker i sin sak. Vel, prosenter vil jeg ikke gi meg inn på, for det er vanskelig. Men jeg tror at vi kommer til å vinne den såpass klart at det ikke vil bli noen vanskeligheter etterpå med å fortolke resultatet. Og så en natt i september, da det norske folk ga sitt klare svar. En dramatisk natt, først med nei-flertall, så ja-flertall like før midnatt, og til slutt det endelige resultat, et klart nei. Jubel i motstandernes hovedkvarter.